Og da sa mamma, må ikke ha sånn lue nå som det er varmt og kaldt, da. Ligger oppi der. Da må du ha på denne lue, sa mamma. Og så satt hun på han sånn, sier en liten lue. Og da ble han så fin. Ja, han ble ordentlig fin. Oi! Og da gikk han rundt og med lue og var bare snill og vakker, ikke litt med sånn laser, det er ikke bra for øyet. Nei, ikke litt nå. Og så skal vi se. Dette blir faen meg kino, det. Det må vi ha. Den, ja. Så skal vi stille litt der. Ja. Oi. Den er litt fin for deg. Da skal vi ta, og så når jeg klemmer på halsen, skal du åpne munn. Og der slipper lukker du munnen. Ta munnen høyt opp, skal vi se. Ja! Enda mer. Ja! Sånn, da må ikke si det, bare åpne munnen. Ja! Så du er så snill, du er. Ja! Og så har du kommet på kjøpesentret, nå som det er Tynset-Marten. Ja, det synes jeg er gøy. Ja, det gjør du. Og hva er det du liker med Tynset-Marten, da? Det er tivoli. Ja. Og det er de sånn andre med moro. Ja, det er det, ja. Og hva gleder du deg til, da? Kjøre karusell. Hva er det noen karusell du liker bedre enn det andre? Ja, tuttutoget. Ja, den er moro. Hva er det du gjør når du kjører tuttutoget? Si tuttut. Ja, det gjør du, ja. Oi, så du er så ordentlig flink og har det moro? Ja. Når du sitter hos meg nå, og får gjøre akkurat det du har lyst til, hva har du lyst til da? Synge. Vil du synge for alle oss? Ja. Hvis du holder mikrofonen, så klapper alle, og så synger du. Jeg tror det er bedre om jeg holder mikrofonen, jeg. Ja. Ja, det er det. Da teller jeg til sammen. 1, 2, 3. Jeg er en tulling på 4 år, og syke på jonge øyeså. Og mitt det hese eilig, denne søtta stol som så med sukker på. Du er flink. Ja, men mann. Ja. Jeg må tisse. Ja, takk skal du må gå. Tusen takk skal du ha. Skal vi klappe ordentlig på ham? Oi! Og da minner vi om at i morgen er det en ny dag her på kjøpesentret. Og da skal det være avbruk. I got every fucking thing, man. Tivoli